I den siste videoen her så skal vi forsøke å tolke den kosmiske bakgrunnsstrålinga. Og vi har to faktorer da, rødforskyvinga som forteller oss hvor lenge det er siden den rekombineringa, og endringa eller ujevnheten i temperatur som forteller oss noe om universets struktur. Rødforskyvinga da, har vi jo hatt før, men ok, når da den utsenderen er på vei vekk fra oss, så vil bølgene bli strekt ut, og vi observerer lyset som litt mer rødt. Hvis den utsenderen, altså sola her, er på vei mot oss, så vil vi oppfatte lyset som litt mer blått. Det samme kan vi tenke oss hvis sola står stille og vi flytter oss vekk fra sola, eller hvis sola står stille og vi flytter oss mot sola, eller lyskilden. Dette observeres best med absorpsjonslinjer i absorpsjonsspektret, fordi linjene da, de vil flytte seg mot litt mer rødt. Den skulle ha vært der teoretisk, men den befinner seg der når objektet er på vei vekk fra oss. Her har jeg også laget en liten GeoGebra-animasjon som forteller noe om dette her. Her er det en utsender og en mottaker. Når jeg trykker på knappen her, så ser vi at det sendes ut et signal fra den senderen. Det signalet tenker jeg oss en lysbølge da, på vei mot den mottakeren. I mellomtiden så utvider selve rommet seg. Bølgene blir lengre og lengre. Og i det øyeblikket de treffer mottakeren, da, så er det en mye lengre bølgelengde på det lyset som treffer mottakeren, enn det lyset som ble faktisk sendt ut. I tillegg til rødforskyvinga på bakgrunnsstrålinga har vi også en inhomogenitet. Og vi ser da utviklinga fra COBE-satellitten via WIMAP og til Planck på nøyaktigheten, altså hvor nøyaktig de kan registrere inhomogeniteten. Det skyldes rett og slett at Planck har en mye bedre oppløsning, en mye bedre vinkeloppløsning og kan se temperaturendringene bedre. Dette her kan gi oss bilder av hele himmelen. Ovale bilder her er satt sammen egentlig av bilder fra WIMAP, tatt i alle retninger rundt. Så dette her er et 360-bilde, og vi ser temperaturvariasjonene som fargevariasjon. Det røde har litt høyere temperatur. Det betyr at der er det ikke riktig så lenge siden rekombineringen, altså der var det litt mer materie samlet. Og vi kan gå til Planck-satellitens bilde, og det går inn å se at det er mer detaljert. Det er andre farger i Planck-bildet. Eneste grunnen jeg kan se til det, det er at det skal være lett å skille Planck-bildet fra WIMAP-bildet når man ser det i bøker og så videre. Men her er det enda mer sånn finstruktur. Noen har antydet at det her kan ligne på, skal vi se, hvor har vi pekeren? Sør-Afrika her og Sør-Amerika her. Og så Asia her borte. Glem alt det. Det har ingenting med bildet av jordkloden å gjøre. Dette er et bilde av universet og variasjoner i tetthet i det øyeblikket atomene rekombinerte, det vil si at i det øyeblikket atomene ble dannet. Temperaturen på den bakgrunnsstrålinga er 2,7 Kelvin, altså den tilsvarende Planck-kurven. Det betyr at vi har rødforskyving på ca. 1000 grader, 1000 ganger. Altså bølgelengden er ca. 1000 ganger større nå enn den ble sendt ut, og vi har en delta T på i størrelseorden millikelvin-området. Det vil si at det stemmer godt, og vi kan gjøre en konklusjon ut fra det vi snakket om i forrige video. Strålinga kommer fra alle retninger i universet. Det var en betingelse. Den er sterkt rødforskjøvet, og dermed så sier den noe om universets alder. Den er ikke helt homogen fordi at materien i universet ikke er helt jevnt fordelt. Det vet vi at det er sånn er det nå, og sånn må det ha vært når tidspunktet for rekombineringen var. Konklusjonen er altså da at den strålingen vi snakker om her, som har en bølgelengde på ca. 1 cm, den må ha blitt sendt ut akkurat når universet ble gjennomsiktig. Det vil si når de ladde partiklene gikk sammen og dannet atomer.